Her kommer Victor Granholm, kommer, skyter og skårer! Granholm, han gjør det, vet du. Han tar med seg pucken og runder Gryner sine spillere og setter den i borterste. Dette er jo Victor Granholm kjent for. Setter fart i powerplay, drar seg rundt og rapper til med sitt meget gode håndledsskudd. Runder igjen. Spiller opp til Åstad, så kommer rundt, men han blir akkurat stoppet. Neida, der er det! 1-1! Da var jeg litt usikker på hvem det var som satt den, men det er en fantastisk forarbeid av Rolf Thomas Åstad, som får pucken ut på kanten, transporterer, tramper rundt og legger den foran. Og der er det, tror jeg det er Niklas Sundfors da. Og her kan Gryner komme på en 3-2. Evensen skyter på en retur da, der er mål! Det er mål, det er Aurende som plukker opp, Trym Aurende som plukker opp returen på Christer Evensen sitt skudd. Det kommer en overgang fra Gryner sin zone, og dette det gjør Gryner veldig fint. Legger igjen der, Aurende legger igjen den. Olsen Syversen transporterer inn i midten. Fin pass inn til Karo Hansen, som drar en liten luke der på... Oi, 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 Karo Hansen! Han gjør det, han gjør det. Fin pass inn opp i midtsonen til Robin Olsen Syversen, så finner Karo Hansen i midten. Drar en liten tunnel på en Asker-spiller. Her er Pittel her der, Bjørkung, og da kan det komme til en ny overgang her. Den er ikke... Karo Hansen tilbake til Robin Olsen Syversen, som bommer der! Men der er han! Der er han likevel! Jesper Ørvald! Han er der når det trengs, gullhjelmen, som sender Gryner opp igjen. 4-1-ledelse. Og hvem hadde trodd det før vi tok fatt på denne andre perioden, at Gryner skulle lede 4-1. Han er rolig, rolig som skjæra på tunet. Det er Bjørndal som får lagt den ned. Bjørndal da. Prøver å bryte seg inn. Og den går inn igjen, Bjørndal! Det er... Bjørndal det som skårer. Fredrik Bjørndal legger pucken bare inn på mål, og den sniker seg da inn. Er det mye folk foran mål? Bastiansen til Kåsastul som skyter, og det går inn! Kåsastul skyter, og jeg tror det er en styring der fra Mikael Dokken. Det er, som jeg sa, mye folk foran mål. Et pass opp til Kåsastul og et skudd. Og styringen fra Mikael Dokken, den er uttakbar, den får Pittela. Spiller opp på Kåsastul på bekken, som ikke ser at der er Karo Hansen. Karo Hansen, han er alene, skal han sette 5-3 da? Neida, det gjør han ikke. Og dommeren er oppe med armen, og det dømmes straffeslag. Nei, mot Dahlberg da. Karo Hansen, han skyter, han skårer! Karo Hansen, han gjør det. Veldig viktig mål for Grynerne når Frisk Asker har tatt over litt initiativet i den kampen her. Der da. Og den går utenfor den. Og Ørvald, han er først på pucken og setter den. Der er det over. Og spikeren i kista er i aller høyeste grad satt. Det er gullhjelmene Jesper Ørvald som kommer direkte fra utvisningsboksen. Han drar på litt finesser her på sluttet, og der er det slutt. Gryner, de vinner 6-3 mot Asker.